Kan fortsatt gå, men det fryktelig løst I den bakken, og det løst inn på stadion her. Ja, går for sitt fjerde VM-gull, for sitt beste mesterskap noensinne, og blir hindret av Colonia, så holder på fallet. Forbi Colonia. Det så vidt Bauer holder seg på beina. Ja, Nordtug oppe på fjerde. Og det ikke de raskeste han har foran seg. Både Olsson og Lukas Bauer må være mulig å spurte ned. Han kan klare det. Ja, han kommer her, inn mot hesteskoen. Han har kontrakt. Og Bauer sprenger. Nå jo sporet borte her. Det skiflet på plass nå. Ja, han har mer å gå med. Han kommer fort. Han går forbi Johan Olsson. Jeg tror han kan klare det. Han I rygg på sin argeste rival, Willek Sjannin. Skal Petter Northug ta sitt fjerde VM-guld på femmil der? Ja, Willek Sjannin har blitt to ganger nummer to bak Northug I VM på femmil. Han tre ut for her. Det mulig å spurte forbi to mann på dette korte oppløpet? Ja, Lukas Bauer leder også på Willek Sjannin. Og det noen spor for Northug? Håpløse forhold, så spurte han fortest der også. Bauer blir to igjen.